Radioteateret starter nå bandet og sender tredje episode av serien Slurp, slurp, inn og ut og alt det der. Regissør er som vanlig Tryggleik Lotseg Høve. Første akt, når vassdraget vart synlig på Skypen. Er du alene, eller skal jeg fortsatt kalle meg den gamle revisoren, spurte den unge møya. Nei, det går greit. Kjæringa er ute, jeg ligger her og grev meg i jordkjelleren, svarte den voksne gutten. Jeg kjeder meg, sa møya. Skulle ønske du vart her. Den voksne gutten replerer det kjapt. Ja, det er ikke noe problem. Har du ikke slik en Skype på internettmaskina di du da? Svarte den voksne gutten med en litt skjelvende stemme. Jo, svarer den unge møya. Hva vil du sjå? En kunne tydelig høre at den voksne gutten jobba med et eller annet. Så var det stille et øyeblikk. Ja, så der. Nå er jeg alene på kontoret. Jeg kjenner kjede meg. Jeg sitter naki. Nei. Dre gardina dine til sides, jeg får se vassdraget, sa den voksne gutten. Jeg skjønner ikke helt hva du mener, svarer møya. Jeg vil se om det lyter flom så tidlig på kvelden, om før det har skytet, om dagen er hevet, begått norsk. Dreger litt i lutte i spetakkelfjøra og se om den lille mannen i båten trenger hjelp. Jeg skjønner fortsatt ikke hva du sier, kvisker han møya litt forsiktig. Ja, jeg tror jeg kan hjelpe deg med å kjenne litt ekstra peng på Skypen hvis du er interessert, spurte den voksne gutten. Ja, klart det, svarte møya. Men hvor leis? Ja, det går an å leie slik ei våtmark så det der ut på anbudet innen fylkeskommunen, vet du. Der er det mye penger som øyremekker til mye som ingen vil lete etter senere, hvis det bare vært med befaring. Det er mye penger i vassdrag, og det finnes det slik en jordkjeller også, som er oppenfor fri ferdsel, så får en ekstra subsidier for det. Ja, men det er da hvis den ikke er stengt for offentligheten da. Plutselig åpner døra seg hos møya. Innsteg den kvinnelige kulekastaren som nå hadde tatt over idrettsopplæringen i bygda. Hun var fra Østtyskland. Innkom hun stevende over golvet. Reiv telefonapparatet ut ur handa på møya, skreik i luren. Hvem der? Hvem der? Svar og gi det til kjenne. Ta det med ro, frue. Ingen vits i å lage slik en høy lyd ut ifra klagehålet ditt. Jeg er en enkel odelsgut som driver og trener både diskusjons- og forhandlingsteknikk gratis over luren. Nå har du det med å fjerne det billetet av deg på internettmaskina og legge det ut og slette det før jeg ringer etter lensmann, skreik den kvinnelige kulekastaren ut ur klagehålet sitt. Ja, rolig nå, kvinne. Jeg tror du misforstår hele greia. Du må gjerne ringe lensmann, men han tar jo ikke telefonen nå, for klokka er etter klokka tre på ettermiddagen. Hva mener du med misforstått? Hva har jeg misforstått? Kom det høyt ifra klagehålet til fruga i andre enden. Her har vi bare nok et eksempel på at storbyer med mennesketall på over 300 stykker ikke snakker på samme måte som hus. Slapp av, det er bare dialekt. En vet jo at vassdrag er det mest naturlige innenfor energi, og en kan ikke forsøple jorda med tøy og gardine hvis den hever fått disposisjon til å utforske der det står fri ferdsel. Jeg fatter ikke hvorfor det kommer så høy decibel ut ur klagehålet ditt når du ikke har skjedd noe gærlig. Det er jo bare dialekt. Følg med i neste episode av Slurp, slurp, inn og ut og alt det der. Spenninga stig. Regissør vart Tryggleik Lotseg Høve, og den kvinnelige kulekastaren vart i dag lese av Margit Kveistad Braud. Herregud, så gale.